kjære, hvilke pedianer, jeg regner bare de som er her, hvilke pedianer, men jeg har aldri bidratt noe til Wikipedia, jeg er bidratt til vanlig liksom, men jeg har brukt Wikipedia, så det bør også kvalifisere til å være en Wikipedianer. Men det er ikke som Wikipedianer jeg er her i dag, det er som styremedlem i det nye norsk nettikon, og jeg vil gjerne da hilse Wikipedia fra det nye norsk nettleksikon. Så gratulerer, gratulerer med, skal vi si, en formidabel suksess i disse 10 år. Virkelig en formidabel suksess. Det gjelder naturligvis det internasjonale, men det gjelder også norske Wikipedia, som har demonstrert hvordan man kan organisere informasjonsstrømmen i moderne digitale samfunn på en glimrende måte. Og det å utvikle en dugnadsbasert, en frivillig basert leksikon, brukerbasert med fri redaksjonsrett og med minimale inntekter og minimale utgifter til å bli, få den, dette omfang og denne kvalitet vil jeg gjerne tilføye. Det hadde vi, for ti, jeg tror ingen av oss i denne forsamling hadde trodd for 10 år siden at det ville være mulig. Altså det er skjedd noe helt unikt, og det er veldig både oppmuntrende og uventet at dette kunne skje. Oppmuntrende når det gjelder bruken av nettet og hvordan dette kan organiseres. Så gratulerer med dette. Det er all mulig grunn til å gratulere. Og for oss andre er det bare å bøye seg i støvet for hva som her er utrettet. Altså jeg representerer da Norsk Nettleksikon. Og det er noe annet, men ikke noe helt annet enn den norske Wikipedia. Nå snakker ikke jeg om det internasjonale Wikipedia. Vi har ingen ambisjoner om å forsøke å konkurrere med det internasjonale. Men altså det norske Wikipedia, der er vi på samme arena. Og det vil jeg gjerne si litt om. Som sagt, det er noe annet, men ikke noe helt annet. Da kunnskapsforlaget måtte kaste kortene, så var det ikke fordi det var, de hadde få brukere. Både papirutgaven og nettutgaven hadde mange, mange brukere. Men det var fordi de ikke klarte å opprettholde driften rent økonomisk. Så derfor fant de at de måtte kaste kortene. Og da var det noen av oss som plukket opp, kan vi si, eller fikk overdratt da de omfattende og verdifulle databasene for Store norske leksikon, for Norsk biografisk leksikon og for Store medisinske leksikon. Med tanke på å bruke dette i utviklingen av dette som er et nytt, vil jeg presisere, et nytt norsk nettleksikon. Et nettleksikon er naturligvis noe helt annet enn et papirleksikon på mange måter. Og det er jo også demonstrert av Wikipedia. I tillegg til å være et leksikon av den tradisjonelle type, så skal det også være en port inn og en veileder inn i den store verden av kunnskap og informasjon som finnes på nettet. Så altså Norsk Nettleksikon tar sitt utgangspunkt i disse databasene, men det er klart at vi må omskrive og nyskrive masse. Vi må konsentrere, vi vil komme til å konsentrere mer om det norske feltet enn den gamle store norske. Og vi må i høyeste grad arbeide med opplenking og utvikling av brukergrensesnittet. Og i dette arbeidet så er jo Wikipedia en stor inspirasjon og en stor utfordring. Der har vi noe å strekke oss mot, så å si, når det gjelder disse tingene. Og det skal vi gjøre. Det arbeidet er i gang. Kunne vi klart oss med bare Wikipedia i Norge når det gjelder leksikon? Ja, vi kunne vel alltid klart oss, men vi ville ikke, tror jeg, klart oss så godt som om vi også kunne fortsette å utvikle dette norske nettleksikonet. Den viktigste forskjell er jo, som vi vet, at det er, vi vil fortsette med de redaksjonelle
prinsipper som preget Store norske. Og der ligger jo den store forskjell i forhold til Wikipedia, at vi har helt forskjellige redaksjonelle prinsipper å arbeide ut fra. I Norsk nettleksikon så vil jo ingen artikkel legges ut som ikke er redaksjonelt bearbeidet, garantert og helst signert. Altså vi søker å unngå anonymisering. Fordi vi mener at anonymisering, altså det at den som representerer det som står i leksikonet, at hvis vedkommende er synlig, hvis man vet hvem det er, og hvem som har ansvaret for det som står, så vil det jo i seg selv være en garanti for kvalitet. Så vi vil hevde, og vi vil se om vi får rett, at det er en større garanti for kvalitet ut fra dette redaksjonelle prinsipp enn i Wikipedia. Men nå er det klart, altså, også pålitelighet. Nå er det klart at alt som skal gjennom en sånn redaksjonell kvern, det fører til en viss form for treghet. Og det betyr at vi må gi avkall på noe av det som er fordelene ved Wikipedia, det vi kan kalle livligheten og fleksibiliteten, som er så påfallende og som egentlig er demonstrert for mye av dette som er sagt her, denne livligheten, at en artikkel er en dag, neste dag er det en annen artikkel, og da er den artiklen borte. Det er en livlighet som har sine fordeler, og som også har sine ulemper, naturligvis, som det vel ble også demonstrert her. Livligheten, de mange, mange, mange innspill som kommer ustanselig av høy kvalitet, av middels og noen av dårlig kvalitet, naturligvis. Altså en hær av entusiaster som står bak og liksom skaper denne livligheten. Vi har ikke det samme, det er ikke sånn vårt system vil fungere. De raske oppdateringer, raskheten med nyheter og så videre. Det er jo sagt at Wikipedia på det området konkurrerer med nyhetsmediene, Dagbladet, er det sagt. Vi har ingen ambisjon om å konkurrere med Dagbladet, men vi har en ambisjon om å konkurrere med Wikipedia, naturligvis. Jeg ser at den begeistrede wikipedianer Erik Newt har uttalt at kunnskap er foranderlig. Jeg har lyst til å tilføye mer eller mindre foranderlig. Og den som da søker kunnskap av mer bestandig karakter vil ofte ha en burde ofte kunne oppsøke Norsk nettleksikon, slik som vi etter hvert kommer til å utvikle det, for å få denne kunnskapen i forhold til det livlige Wikipedia. Wikipedias redaksjonelle prinsipper, altså denne anonymiteten som jo går igjen, men som vi har forstått ikke egentlig er absolutt, men som langt på vei er der, det åpner naturligvis for misbruk, og dette er jo Wikipedias problem på en måte, å gjøre noe med det. Vi hadde et lite eksempel her for et par dager siden, da det ble lagt ut noe om Knut Storberget, som ble betegnet som et jævla rasshøl. Men da må det tilføyes at dette ble meget raskt tatt bort. Og dette demonstrerer på en måte både problemet, men det demonstrerer også noe annet, nemlig at man innenfor Wikipedia etter hvert har bygget ut en kontrollmekanisme som særlig de seneste år fungerer ikke så aller verst, med 170, tror jeg, frivillige som er med på å kontrollere å fjerne feil, fjerne det som på Wikipedias egen diskusjonssiden er kalt pubertale klottringer, og som denne uttalelsen om Storberget jo må falle inn under den betegnelsen. Så det er bygget opp en kontrollmekanisme, og det må være noe av grunnen. Det er naturligvis en forutsetning for at man skal kunne bli tatt på alvor, sånn som man faktisk nå tar Wikipedia. Og det er mye som tegner til at nå går det bedre. Nå er det større tillit etter hvert til Wikipedia enn det var tidligere. Så der gjør man en god jobb, men som det ble sagt her, det er fremdeles et stykke vei å gå. Feil og pubertale klottinger er lettere å kontrollere.
implisitte agendaer er kanskje vanskeligere å avdekke. Det ville være lettere med signerte artikler, naturligvis, å gjøre det. og se hva som egentlig ligger bak at det fremstilles på den og den måten. Igjen, gratulerer mye at dere er kommet såpass langt, men som sagt, det er et stykke vei å gå. Wikipedia er åpenbart kommet for å bli. Og jeg har bare sagt takk for det. Det er veldig viktig. Men det ville være uheldig om det skulle få noe som ligner på et leksikonmonopol her i landet. Minst like uheldig som den tendens til leksikonmonopol som Store Norske hadde for 10 år siden. Jeg tror at det ligger et potensiale for begge leksika, at det er to stykker. La meg også tilføye til at når det gjelder denne kontrollen med hva som kommer inn, så er det etablert, det skrev Gartner Ash om i Dagbladet i dag, det er etablert en slags norm som innenfor internasjonal Wikipedia i retning av at man krever skikkelighet og anstendighet. Altså savoir vivre, som franskmennene sier, og at man faktisk kan fornemme at dette er en norm innenfor hele systemet, som også er beundringsverdig, og at man har gjort, og som naturligvis betyr at det er mer troverdig enn det ellers ville vært, altså. Man er veldig opptatt av troverdigheten. Mange er det. Ikke alle, men mange, mange. Så vi trenger begge leksika. Som sagt er de bygget på forskjellige redaksjonelle prinsipper. Jeg tror de vil kunne utfylle hverandre. Det er helt klart at det er områder hvor norsk nettleksikon ikke kan konkurrere med Wikipedia. Jeg tror ikke vi engang skal forsøke å konkurrere med Wikipedia på området sport og pop. Men på andre områder, kanskje, som fører mer inn i forskningen, så har vi nok visse ambisjoner om å kunne konkurrere med Wikipedia. Så vi vil kunne utfylle hverandre, men samtidig naturligvis så vil vi konkurrere om både bidragsytere og brukere. Egentlig så tror jeg det bør være slik at brukerne ved enkle tastetrykk kan hoppe fra det ene leksikon til det annet. At vi også kommer opp på denne Google-skalaen, sånn at det veldig lett liksom, trykker du på Wikipedia, trykker du neste gang, og så sammenligner du. Og det å kunne sammenligne to artikler som delvis har forskjellige profil og kanskje er utformet for å nettopp å være litt forskjellige, så vil man legge et grunnlag, hjelpe brukeren til det som er så viktig, og som Ulf Larsen sa, Wikipedia må leses med kritikk. Det vil hjelpe til en kritisk lesning å ha disse to. Og at det konkurreres, så å si, på dette feltet. Så og så er det også det, tror jeg, at en situasjon med to leksika vil måtte gjøre begge bedre enn det ellers ville vært. Nå sa jo Ulf Larsen, som vi vet, og som har diskutert mye på Wikipedias diskusjonsside, at de hadde stor hjelp og inspirasjon av Store Norske Leksikon, særlig i oppstartsfasen, naturligvis. Vi har hatt, som jeg har sagt, stor inspirasjon av Wikipedia, hvordan de har organisert seg. Og jeg tror man i fremtiden, hvis vi får leve så å si side om side, konkurrere, utfylle hverandre, men også konkurrere med hverandre, så vil vi kunne bli bedre begge to, og bedre enn vi ellers ville vært. Så dette er vår ambisjon. Vi ser med stor tilfredshet på Wikipedias suksess, og vi gratulerer igjen. Og vi har et oppriktig ønske om at Wikipedias suksess skal fortsette. Om så bare, og vi vil støtte dette. Vi vil på alle mulige måter, hadde man sagt, men først og fremst ved vår blotte eksistens.
Takk.